treffer også Castillo med en høyre kryss. Syvende runde altså. Stipulert til 10. Når hun slo ut Hanna Gabriel, så var det en helt annen type kamp. Bra igjen fra Cecilia. Ja, så bytter det litt slag igjen da. Her skal også Cecilia passe seg litt. Ja, det blir litt vilt nå. Publikum med. Publikum elsker dette her. Jeg synes Garcia har kommet litt mer inn I kampen igjen. Og hun tar nå disse trefferne fra Cecilia greiere enn hun gjorde. Det kan jo også hende at Cecilia begynner å bli litt grann sliten. Det allerede I runde 7. Jeg føler nesten at Jakob har begynt. Så intenst det her. Ja, det har gått fort. Ja, for en kamp. Castillo fighter fortsatt. Imponerende det. Ja, hun har kommet seg, faktisk. Ja, en bedre runde av Castillo der. Men vi setter runden, det Cecilia sin runde. Helt klart, men imponerende av 18-åringen å greie å komme til hekten I det hele tatt. Etter å ha tatt imot det bombarde banget fra Cecilia. Ja. Og Cecilia også, om ikke slit, men ser å merke kjøre. Ja. Helt klart det har kostet dette her. Cecilia har jo truffet med det beste hun har å tilby. Mange ganger. Kanskje skal